C'est un des traits du modèle européen de société. C'est une des dominantes de notre humanisme, lequel plonge aussi ses racines en Scandinavie, comme dans cette Autriche qui assure un lien fort et invisible entre l'Ouest et l'Est de la Grande Europe. Chez nos nouveaux partenaires, la démocratie économique et sociale a toujours été considérée comme inséparable de la démocratie politique, comme base essentielle du consensus national. Nous allons pleinement bénéficier de leurs apports, de leurs expériences, pour précisément enrichir notre diversité et à partir de là, nous projeter dans l'avenir. Så da spørsmålet, hva inneholder den avtalen? Har Norge vært medlem nå i EU i 20 år? Siden du som norsk statsminister skrev under, 5 måneder før folkeavstemningen. Nei, for jævlig. Jeg flyttet fra Sverige, så kom jeg bort fra EU og flyttet til Norge, liksom. Hva med EU? Faen! Jeg tror ikke det skal gå rett politikere i Lulios, da. Uten at vi har skapet et eget land. Det var da 3 personer til stede på det møtet. Det var Gro Harlem Brundtland, som nå gjemmer seg i en flott bunker et sted i Frankrike. Det var den norske som EU-eminensen Eivind Bein, som døde i en bilulykke for et par år siden. Så er det da en stor ledelse for Gro, så er det Bjørn Tore Godal fra Arbeiderpartiet. Så ja, her er din nevnt, ja. Så da har Tora Stoltenberg fortalt, etter at fristen på riksrett gikk ut, at medlemskapet var effektivt fra dag 1. Men så kom folkeavstemningen. Hva skjedde da? Stod det noe i det dokumentet Gro skrev under på, at hvis folk sier nei til EU, så kan man brenne hele dokumentet? Hva var da poenget med å underskrive det? Eller stod det ikke? Så da, ifølge Sydøve, så fikk da Støre hjelp av sine jesuitiske venner til å lage et konsept som var slik at Norge oppfylte forpliktelse uten at befolkningen i Norge fikk noen av rettighetene for EU-borgere. Det er et veldig grovt svikt, da.